Hadde du tatt tegningen din? Maximiliano August er 26 år og jobber som bordet i hovedstaden. Han har vendt seg til en ekstravagant livsstil med hyppige byturer, dyre klær og raske biler. Jeg kan godt svia en, ja, si en 30-40, ja, gjerne 50 000 spenn hvis det er en overfladisk knull! Så drar jeg Mastercard og driter opp i det, liksom. Jeg totalt vraket Ferrarien til pappaen min i fylla, og det var da det gikk opp en lampe, for å si det pent. Livet er gått i grus. Det er et helvete. Jeg har ingen kroner å rutte med. Ja, det er Maximiliano. Inkasso. På grunn av Maximiliano Augusts problemer har Luxor sendt økonomi Pedro Hallgrim for å finne en løsning. Hei, din fuck. Du har jo et vanvittig høyt forbruk, Maximiliano. Altså, vi kan jo bare se på forrige måned. Da hadde du følgende utgifter. Altså, barregninger var alene på 65 000. Klær til 19 000. Og hudpleie og spa, hvis ikke jeg husker helt feil, var på 14 500. Inntekten din var på derimot beskjedende 38 000. Og hva er egentlig din kommentar til dette? Ja, jeg har kanskje levd litt over evne, da, og vært litt smånaiv. Ja, idiotisk er vel kanskje ordet du leter etter. Men seriøst, dette kommer til å ordne seg, ikke sant? Jeg skal bare... En kjapp tur i fengsel. Få knust kneskålen av en pedo. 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 Brutt opp bakdøra i dusjen mens du leter etter sukker. Maximiliano, du trenger hjelp. Med din inntekt vil det ta ca. 600 år for å bli gjeldsfri. Så jeg har laget en tidsbesparende nedbetalingsplan for deg. Du vet kanskje at kroppen din er utstyrt med... På det illegale markedet i Colombia kan du faktisk få ca. 20 000 dollar per... Skal jeg selge en... Du kan fint leve med én. Og da har vi 20 000 dollar. Og for en... Kan vi faktisk få det dobbelte. Er vi heldige, kan vi selge hornhinnene dine på det åpne markedet i Chile for ca. 8000 dollar per stykke. Og til sammen vil jo dette bli en fin sum, og dette må vel høres bra ut. Hvis jeg gjør det, kan jeg fortsette å leve som før da, liksom? Og flakse rundt med pengene og spandere på damene? Hvis det er såpass viktig for deg, så kan vi også med en gang se på leveren din. For hvis vi donerer bort halvparten av leveren din, så trenger du mye mindre alkohol for å bli full også. Og da har vi plutselig en vinn-vinn-situasjon. Maximiliano, lykke til. Vi ses om 3 uker. Ja. Det har gått 3 uker, og Hallgrim er tilbake hos Maximiliano August for å se hvordan det har gått. Hei, hei. Ja, her går det strålende, ser jeg. Og det gjør det faktisk med økonomien din også. Du har slettet all gjeld på rekordtid, og har til og med noen 100 000 kroner igjen på konti for uforutsette utgifter. Ja, du er litt slapp, ja, men uansett, det er veldig godt å høre. Og faktisk, fordi at du har vært så flink, Max, så har vi i Luksusmelden tenkt til å spandere på deg det vi vet at du liker best, nemlig damer og... Ah, fuck!